For meg er dette verdens beste ostesmørbrød, og det er de klassiske franske croque monsieur og croque madame. Du starter med godt landbrød som er ristet i litt smør, så skal du ha på dijon-sennep, man bruker gode oster, skinke, bechamelsaus, enda mer ost, så topper man med brød på toppen igjen, ostesaus og litt mer revet ost. Og så skal det inn i ovnen, og der skal du forstå å kose seg og smelte ned og bli litt karamellisert på toppen, og da er de klare. Og da er det bare å ta dem ut, legge det på et brett, og så har du de klare. Lykke til!